Det var talan om verligt bakbrag, ta nummer 20 landskampene NSOI og nummer 90 AP hittes vi løkene under. NSOI lei bedre ut, og 80 allere straff jo i fyrsta vandamigla allopnum tjatøyne. Takk for høgne ble felter. NSOI er fram, og Kristian Høgne fram til en gåan chans, etter Klemmen Olsen lei bolten for føtene til Høgne, men skådde for overfor. AP har tropet vi at spela seg fram på chanser, og verda som regel etter vildalig spel at chansene stundt seg opp. Her rønner de en splitser ved lengskått. Bant undan Hollersson tekstas noen at NSOI tar mer og mer river og la et mal i luften. Etta skulle Tau ikke skaba, og tyvärr holder så 0-0. NSOI lei vel ut i Ørnholdet, og Johan Trost tatt via skåret etter hoppen. Syan fær NSOI håla. Einar legger frusparken 4, AP veien for børsten vekk til fyrst i Adlare. Han enda ikke Kristian Høgna, som smekker børsten 4, og for Klemmen til Olsen fjellfinal. 8-0 til NSOI. Løtene etter malet var AP ekle skjeljande i verjepassen, og kom NSOI fram til legger halva chanser. Og vi skal etter bare som spørning rundt tog, er NSOI 8 for å skåre. Her er Einar Hansløse. Velleggen henne lærsene kjemper vel, spiller 8-2 ved Kristian Høgna, men enda der i frisparkslaget. Her innför enda mållaga, men Tori Thompson bjerger. Syan skårer NSOI til 2-0. Einar smekker skått inn, og her kommer en pura fri her med lærsene, og skårer. Etta var nok det nærmeste Abekål til legger lukste en chance. I stedet er det Kristian Høgni i stedet for Syren i en gåen Øyna Savage.